Da må jeg få lov å bryte inn i denne forestillingen, og da skal jeg få fram Jan Stensrud, Viva entusiast på sin hals og ordfører. Kjære rektor, kjære alle sammen, gratulerer med dagen. For de av dere som ikke kjenner meg, så har jeg vært en slags fantom som ikke ble borte i kulissene vi har i 7-8 år. Så Liv har satt meg vekselvis. Tusen takk for at du gjør. Og nei, ja, dette burde du spurt meg først. En del arbeid med å finne de rette formuleringene i hensyn til statutter, bakgrunnshistorie, endte jeg opp med å sende i posten i år et forslag, og det har jeg altså ikke spurt meg om først. Vi har fylkesmannen i Rogaland, og jeg fikk svar fra fylkesmannen tidlig nå i september. Det er derfor med stor glede jeg gjorde til ordføreren i Sandnes, Stanley Birk. Liv Hugstmyr Serheim ble født i Skien i 1946. Hun utdannet seg til sangpedagog og musikkbarnehagelærer med musikkonservatoriet i Oslo. Hun har nå dirigert koret i 41 år. Koret er Viva. Koret vant Grand Prix under Grieg International Choir Festival i 2011. Og det var takket å være Livs urettelige innsats og øvelsesdisciplin og svært dedikerte elever. Denne seieren førte til flere invitasjoner om konserter og fra andre land, og koret svarte ja takk til en invitasjon til å delta i et større prosjekt, så kor som sang i Carnegie Hall i New York 22. juni 2014. Og dette er noe som henger høyt. For Viva holder en høy internasjonal et høyt internasjonalt musikalsk nivå. Likevel så har koret åpent opptak, og de som, hvis det er plass, de som ønsker, får plass. Hun har en ekte omtanke for de som hun arbeider sammen med. Hvert sekund vi lever er et nytt og enestående øyeblikk. Et øyeblikk som aldri vender tilbake. Vi burde si til hvert eneste barn, vet du hvem hva du er et vidunder. Du er enestående. I hele verden finnes det kun én som er som deg. Det står på hjemmesidene til koret. Det er godt sagt. Og så er det sånn da at jeg traff Liv første gang i 2007-2008. Da var jeg med i 17. mai-komiteen. Da kom Liv inn som ny medlem, og i 17. mai-komiteen, der er det tradisjoner. Der har vi alltid gjort det sånn som alltid har gjort det. Men det var ikke lenge før vi gjorde det på en annen måte. Så Liv, nå gjør vi det sånn du sa det skulle være. Men så er det så sånn at for at noen skal få denne medaljen som skal deles ut i dag, så er det sånn at ordfører må anbefale. Og i et brev så skrev jeg: jeg vil på det varmeste anbefale søknad om kongelig påskjønnelse til Liv Hugstmyr Serheim. Og sånn ble det også. Liv, kom fram. Skal jeg forstå det?
igjen, Liv. Gratulerer. Og så var det veldig kjekt å gjøre noe som ikke du hadde besluttet.